Vi i Orinor hjelper gründerbedrifter fra idé til ferdig produkt. En av bedriftene vi har bistått fra start av er Avju Solutions, som er en bedrift som leverer løsninger for ivaretakelse av kraftlinjer. De har gått gjennom hele inkubatorløpet vårt og har nå nådd ut til det globale markedet. I tillegg har vi også inngått et samarbeid med blant annet Alta kommune i et prosjekt hvor vi ønsker å styrke etableringen av nye private arbeidsplasser. I etablererpakken for morgendagens arbeidsplasser støtter vi opp om morgendagens nye daglige ledere med etablererkurs, mentortilbud, workshops og næringsseminar. Vi tilbyr også rådgivning og bistand til allerede etablerte bedrifter. Bedrifter sånn som Medieveien, som er et markedsbyrå som hjelper kunder i det profesjonelle markedet med markedsføring. Alta er en by med god gründerånd, og mye legges til rette for å hjelpe bedrifter i oppstartsfasen. Med hjelp av virksomheter sånn som oss i Orinor, Visjona, Sparebank 1 Nord-Norge og ikke minst Alta kommune. I Alta har vi en sterk entreprenørkultur med mange nyoppstartede bedrifter. Byen har mange gode aktører som jobber aktivt med oppfølging av gründere i alle fasene. Visjona er et innovasjonsselskap som bistår gründere og etablerte bedrifter med alt fra oppstart til videreutvikling av bedriften. Evolo er en veldig lovende oppstartsbedrift. Bedriften har fått til mye på kort tid, og vi har hjulpet dem med blant annet strategivalg i tillegg til tilskuddssøknader til Innovasjon Norge. Tilskuddene her vil være helt avgjørende for bedriftens videre satsing på det nasjonale markedet. En annen bedrift, Samisida, tok kontakt med oss da de så seg nødt til å omstille bedriften fra å være en sesongbasert bedrift til en helårsbedrift som kunne tilby mer stabile arbeidsplasser til sine ansatte. Hvis du ønsker å starte en bedrift, vil jeg si at Alta er den perfekte byen for å realisere dine drømmer. UiT har et godt samarbeid med kompetansemiljøene i næringslivet. Vi har flere fag innen entreprenørskap og innovasjon, og vi var en av de første som tilbyr reiselivsutdanning i Norge. Vi har hele tiden hatt et godt samarbeid, spesielt med næringsavdelinger i kommunen og andre viktige kompetansemiljøer. Samarbeidet med disse og andre har vært viktig for utviklingen av de studietilbudene vi har, blant annet innen entreprenørskap og bærekraftig næringsutvikling. Alta er en by i vekst. Her er det store jobbmuligheter for unge. Med tilrettelagt infrastruktur og nærhet til naturen er Alta et attraktivt bosted.